Det er jo greit å si man skal åpne butikken, men vi kunne jo si hvor lysbryteren er. Han må da være rett i nærheten. Jo, der har vi han. Dæven til folk. Kan ikke tro alle skal inn og låne film. Da kommer jeg i et helsikens delirium. Jeg får plassere flostanger her. Få i gang litt business. Det er hardt å drive i bransjen.